Идет на посадку на снижение, секунды и на земле. Это Хорватия, столица, город Сплит. Yes.
Please remain seated, keep your seatbelt fast and the arms with all hand luggage until the aircraft has comfortably stopped. For the passengers, seatbelts are fastened. Be careful when opening your mobile locker. By just by voucher in the back of the seat to cover all the passengers belonging. Smoking is not permitted. We thank you for flying Norwegian and look forward to seeing you for again soon. Mine damer og herrer, velkommen til flight. Venstre sittende fastband til Holmenkollen for all bagasje. Etterpå parkert til siste på plass 5 meter. Vær forsiktig når du åpner bagasjen. Hvis ikke noen faller ut, så pass på å komme alle personene endelig. Røyking ikke tillatt. Takk for at du har også flyttet Norwegian. Vi håper at de utsamlet kunstene tar igjen sin.